Kaplanen. Har laget jævla fett harlemerke på kjøleskapet. Men I helvete! TV-prosjektet. Ja, da vi ferdig med å pakke oss ut av sjøstugene her. Torpet. Så da får vi pakke på syklene her nå. Men I helvete! Hei, hva for, hvorfor gjør du dette driten her da? Hva for noe? Synes du det artig å hype dette øvelseskjøringsgranen her? Faen altså! Det faen ikke han, det bestandig deg! Har du kvartidro? Hæ? Det bestandig deg, din forbannet løp! Har du kvartidro? Ja, nei! Faen altså! Han så flir som faen, mens jeg så lagd mat og kuttet gulrøtter til. Nei, du har ikke kuttet gulrøtter en gang, så her henger sammen. Det du? Det ikke meg! Du forbannet seg! Faen altså! Kan bli så inn I helvete lei! Vi enige om at vi trenger oss en is. Det jeg bare... Vi enige om at vi trenger oss en is. Ja. Og så så koselig jeg rett ved motorveien. Ja. Da ville han jo ikke starte igjen da. Så da TV-prosjektet.
liten pitstopp her på Tøksfors Shopping. Vi har bare gledet oss til vi skal prøve å starte sykkelen igjen. Jeg får bare ta det så det kommer. Særlig fordi at det er svært. Ja, det er klart. Startet han heldigvis på første forsøk her. Han real. Tøksfors, nå bæres det rett hjem. Yeah.